skytterne klare? Klar! Ild! Fem våpen er til stasjon. Den er tom. Den er tom. Den er tom. Det er min skive, men der er det 63. 600. Skytterne klare? Klar! Ild! Den våpen går klart til stasjon. Den er tom. Den er tom, og den er tom. Kjempefint. Fem i fire. To zoner. Skytterne klare? Klar! Ild! Den våpen gjør en administrasjon. Den er tom. Den er vakker. Den er søt. Hvis det er flere, ja. 64, 4 zoner? Ja. Skytterne klare? Klar! Ild! Den er tom. Den er tom. Ja. 3 i 3. 2 i 1. Det blir 5 i 4. 2 zoner og 0 her borte. 2 zoner. Det er 1 zone til 4. Skyttetiden er over 2 hender. Skyttetiden er totalt 12 sekunder. Skytteren er klar. Klar. Ild! Den tror jeg vi må ta opp på nytt igjen. Ja, og da tas om igjen, fordi... Ja. Da er det grønn.
skytteren klar? Ja, du trykker grønn på klar. Ja. Grønn på klar. Du må trykke på hvit for å få han fram igjen. Sånn. Altså, du trykker på den grønne, ikke på er skytteren klar, men på klar. Klar, da trykker jeg hvit. Ja. Grønn. Molstad? Ja. Her er det 6. Det er 3 zoner. Ja. Ja. Det er viktig. Er skytterne klare? Ja, det er i hvert fall de er nede på de resterende. Da blir det 4-4. Og en zone. Er skytterne klare? Klar! Ild! Så 1, 2, 3, 4, 5. Nekter på det. Men jeg prøvde å gå. Ikke det siste skuddet mitt enda. Nei, det er 5 i 5. Jeg burde gått til 2 der, som du sa. For den etter kanskje jeg fikk den der. Null zoner. Men jeg traff ikke noe. Er skytterne klare? Klar! Ild! Den er tom. Den er tom. Det er 4 i 3 zoner.
Da blir det 66 og... 5 zoner, ja. Nei, 65. 65. Og 4 zoner. Nei, vent litt, 5 zoner. 5 zoner, ja. 5 zoner, helt viktig. Det var 2 der borte. 5 zoner, ja. Herregud. Er skytterne klare? Klar! Den er grei, den er fin, den er tung. Jagde meg, gikk den inn. Ja. 64. 64 og... En zone. En zone vel. Ja. Er skytterne klare? Klar! Ild! Tre i tre! En! Tre i tre og en zone. Var det tre i tre på femmeren også? Nei, det var det faktisk... Det var det faktisk jævlig dårlig skyting faktisk, for jeg sikta 2 skudd i den. Ja. Det er litt imponerende.